Hei! I dag hadde jeg tenkt å gi en kort informasjon om p-staven, Nexplanon. Det finnes i dag en rekke typer prevensjonsmidler å velge mellom. Alle prevensjonsmidler de har sine fordeler og ulemper. Og uansett bruk av hormonell prevensjon, så kan man oppleve plagsomme, men ufarlige bivirkninger. P-stav, det er den sikreste prevensjonsmidlet som finnes. Du slipper å huske å ta p-piller, og forskning viser at risikoen for å bli gravid er omtrent lik null i behandlingsperioden, og den varer i 3 år. P-stav, det er en tynn, myk og bøyelig stav av plast, hvor en variant av det kvinnelige kjønnshormonet gestagen er bakt inn i staven, og daglig utskiller staven en liten mengde hormon som tas kontinuerlig opp i blodsirkulasjonen, og som er tilstrekkelig til å gi deg sikker prevensjon i 3 år. Og siden staven ikke inneholder hormonet østrogen, så gir den heller ikke de farlige bivirkningene som blodpropp og hjerte- og karsykdom. P-staven den forhindrer at eggcellen frigjøres fra eggstokken, altså hemmer eggløsningen, og den forårsaker endring av slimhinnen i livmoren, og det danner seg en slimpropp ved inngangen til livmoren, som gjør at det er vanskelig for sædcellen å komme inn i livmoren. Og den store fordelen er selvfølgelig at når p-staven er på plass, så har du en sikker og trygg prevensjon som varer i 3 år. Du slipper å huske å ta piller. P-staven den har ikke flere bivirkninger enn de andre hormonelle prevensjonsmetodene. Av bivirkninger som kan forekomme, så er uregelmessige blødninger, hodepine, ømme bryster, kviser, nedstemthet noe av de vanligste. Og bivirkningen er stort sett verst i begynnelsen, og går som regel over i løpet av de første 3 månedene. Og du vet ikke på forhånd hvordan blødningsmønsteret blir. Noen mister menstruasjonen helt. Noen kan få regelmessig menstruasjon, men oftest mye mindre enn ved en vanlig menstruasjon. Og noen får uregelmessige blødninger som kommer og går. Og mange som har uregelmessige blødninger i begynnelsen får mer regelmessige blødninger etter hvert. Så man anbefaler derfor å vente i 3 måneder før man bestemmer seg om man vil beholde den eller ikke, hvis man er av de som har uregelmessige blødninger. Og for noen kvinner så kan man ta p-piller i tillegg til p-staven i en kort periode, som kan gjøre at blødningene blir mer regelmessige eller helt borte. Staven den er bare 4 cm lang og 2 mm i diameter, altså omtrent som en fyrstikk. Og den settes inn rett under huden på innsiden av overarmen. Og du får først lokalbedøvelse i huden der staven skal settes inn, så selv innsetningen den er helt smertefri. Og deretter fører staven inn gjennom huden ved hjelp av en nål. Hos noen så kan det oppstå en blødning under huden ved innsetning av p-staven, men det er helt ufarlig, og staven virker like bra. Ved fjerning av staven så vil du også få lokal bedøvelse. Da lages det bare et lite snitt i huden, og med en liten pinsett så hentes p-staven ut. Og etter at den er fjernet, så kommer vanligvis eggløsningen i gang igjen innen en periode på 6-12 uker. Hvis p-staven settes inn innen 5. dag i menstruasjonen, så er du sikker fra den dagen staven settes inn. Begynner du utenom dette, så må du bruke annen prevensjon som kondom de 7 første dagene. Og p-staven kan også brukes etter fødsel og ved amming. Hvis man ikke ammer, så bør p-staven settes inn mellom 21. og 28. dag etter fødsel, for å være sikker fra innsetningsdagen. Hvis den settes inn mer enn 28 dager, så må du bruke annen prevensjon i 7 dager. Og hvis du ammer, så bør du sette den inn etter den 4. uken etter fødsel, og de første 7 dagene etter innsettelsen må man bruke annen prevensjon. Og før innsetting av p-stav, så må du vite helt sikkert at du ikke er gravid, så derfor så tas ofte en graviditetstest før innsettingen. Kvinner mellom 16 til 20 år de får gratis prevensjon opp til 116 kroner for prevensjon i 3 måneder. Og for prevensjon som koster mer enn det, så må man betale resterende del av summen selv. P-stav og hormonspiral er da gratis for jenter mellom 16 til 18 år.
og jenter mellom 19 til 20 år, de må betale en egenandel. Prisen for p-staven den 1184. Og selv om engangskostnaden kan virke høy, så vil kostnaden per måned være lav. Hvis du har p-staven inne i 3 år, så vil kostnaden ligge på ca. 33 kroner i måneden. Og resept på p-stav, det kan du få hos lege, men også hos helsesøster og jordmor. Så hvis du vurderer at p-stav kan være et alternativ for deg, så ta kontakt med fastlegen din eller helsesøster og ta en prat om dette kan være en god prevensjonsmetode for deg. Og håper jeg du synes dette her var nyttig. Ha en fin dag videre!